draglengde på, hva skal vi si, 30 meter. Vi holder oss på de 30 meterne helt, ja. Men det som ble gjort i dag var jo i klassiske stil. Norge har jo bestandig unge likpak i skøyting. Ja, nå kommer det noen ting som... Dette har vi fundert på allerede, og dette kommer til å skje på neste skøyteøkt. Det blir... Vi vurderer kanskje å kjøre da litt lenger. For her vi snakker kortere ski, lettere å gjøre tinga, vi må holde på litt lenger. Samme øvelsene. Her har vi ingenting hemmelig, alt er åpent.